Den norske vinteren lang, mørk og, for mange, ensom. Måneder uten sol i nord og dager som ser ut til å aldri ta slutt i rutinen. I slike tider dukker et dypt spørsmål opp: hvordan finne glede i en verden som ofte virker likegyldig til vår lidelse? Den franske filosofen Albert Camus mente at livet av natur, absurd. Ikke absurd som noe latterlig, men som noe som ikke tilbyr feie svar. Ifølge Camus oppstår det absurde av sammenstøtet mellom menneskets ønske om mening og universets stillhet. Denne følelsen kjent for enhver nordmann som noen gang har gått alene i en snødekt gate og bare hørt lyden av sine egne skritt. Men Camus ber oss ikke om å gi opp. Tvert imot, han inviterer oss til å leve med mot, selv uten garantier. Akkurat som Sisyfos, dømt til å dytte sin stein oppover fjellet, blir vi kalt til å finne glede selv i repetisjon og anstrengelse. I denne videoen skal vi oppdage hvordan man kan anvende Camus' filosofi på den norske vinteren og forvandle det absurde til en kilde til styrke og frihet. Camus og det absurde, finne glede midt i vinteren. Camus og det absurde, finne glede midt i vinteren. Albert Camus sa, verden gir ikke mening av seg selv. Det mennesket som ønsker å gi mening. Denne konflikten mellom ønsket om klarhet og mangel på svar det han kaller absurd. Tenk på vinteren i Tromsø, måneder med mørketid, hvor solen ikke viser seg. Mange spør seg, hvorfor leve slik, i kulde og mørke? Det absurde nettopp dette tomrommet av klare svar i møte med et hardt liv. Men Camus foreslår ikke å flykte eller gi seg hen til fortvilelse. Han foreslår å møte vinteren i tilværelsen direkte, uten enkle illusjoner. Å akseptere universets stillhet det første skrittet for å leve med mer frihet. Albert Camus beskrev det absurde som sammenstøtet mellom menneskets ønske om mening og universets likegyldighet. Med andre ord, vi vil ha svar, men veien forblir stille. Når vi tenker på den norske vinteren, lang, mørk og ofte ensom, blir denne følelsen nesten håndgripelig. Det som om naturen minner oss på at vi ikke har garantier for lys, varme eller engang klare grunner til å fortsette. Og likevel fortsetter vi. I byer som Tromsø eller Alta forsvinner solen fullstendig i flere uker på toppen av vinteren. Mange rapporterer om dyp melankoli, en tyngde i kropp og sinn. Det i dette scenarioet at Camus' tanker kan anvendes praktisk. Det handler ikke om å fornekte tomheten eller flykte fra mørket, men om å møte det direkte som uunngåelige realiteter. Vinteren, akkurat som det absurde, ber ikke om vår tillatelse for å eksistere. Camus foreslår et radikalt svar, ikke resignasjon, heller ikke illusorisk håp, men klar aksept. Han kaller dette opprør. Å gjøre opprør mot det absurde betyr ikke å krangle med virkeligheten, men å leve intenst til tross for den. Tenk på en fisker i Lofoten som drar ut i det iskalde havet, selv om bølgene ikke garanterer sikker retur. Han kontrollerer ikke havet, men kan velge å kaste ut garnet og leve øyeblikket med mot. Å anvende dette på norsk hverdag kan være enkelt, men utfordrende. Tenk på noen i Oslo som må ta toget tidlig, før solen står opp, på en dag hvor kulden nærmer seg -10 grader. Den naturlige impulsen kan være å klage over mørket eller spørre, hvorfor leve et sted som dette? Men Camus' perspektiv foreslår et annet syn, og forvandler ritualet til en livsbekreftelse. Den varme kaffen på stasjonen, dampen som stiger når man puster, den kollektive stillheten til de som reiser med samme tog, alt dette kan ses som fragmenter av skjønnhet, selv midt i hardhet. Camus minner oss også om viktigheten av kroppen og små sanselige opplevelser. På den norske vinteren kan dette bety å gå i snøen og høre lyden av egne skritt, føle den kjernevinden mot ansiktet som bevis på at man lever, eller le med venner rundt et bål midt i mørketiden.
Små handlinger som til sammen bygger det dypeste svaret på det absurde, og leve fullt ut, selv uten garantier. Slik blir vinter ikke bare en byrde, men et eksistensielt laboratorium. Hver dag uten sol er en mulighet til å øve motet til å være levende. Hver kald morgen er en invitasjon til den kreative opprøret som Camus forsvarte. I bunn og grunn lærer filosofen oss at vi ikke trenger å vente på sommeren for å føle glede. Det absurde forsvinner ikke, men vi kan danse med det. For Camus oppstår glede ikke når det absurde forsvinner, men akkurat når vi møter det direkte. Dette kan virke paradoksalt, men det er nettopp det som gjør filosofien hans så kraftfull. I stedet for å vente på at livet gir mening, foreslår Camus at vi skaper vår egen mening gjennom direkte erfaring og bevisst valg. I Norge finner denne ideen et fruktbart grunnlag. Tenk på friluftsliv, så dypt forankret i norsk kultur. Selv midt på vinteren går familier på tur i snødekte skoger, tenner bål, går på ski under stjernehimmelen eller bare puster inn den kalde fjelluften. For mange utlendinger kan dette virke som unødvendig offer, nesten en kamp mot naturen. Men i Camus' logikk er dette nøyaktig det mest menneskelige svaret på det absurde, å velge livet, selv når det er vanskelig. Ta eksempelet med Kari, en ung kvinne fra Bergen som i vintermørket begynte å praktisere svømming i det iskalde fjordvannet. Første gangen var nesten uutholdelig. Vannet føltes som det kuttet huden, og hvert sekund var en kamp mot fluktinstinktet. Likevel, da hun kom opp, beskrev hun en unik følelse, ikke smerte, men eufori. Det var som om kroppen min skrek at jeg var i live, sa hun. Denne opplevelsen er et perfekt bilde på det Camus kaller gledelig opprør. Det handler ikke om å fornekte lidelse, men å gå gjennom den for å oppdage vitaliteten som finnes bak den. Et annet eksempel finnes i stillheten i tømmerritene spredt i norske skoger og fjell. Mange tilbringer hele helger der, uten internett, uten kontakt med omverdenen, bare hører veden knitre i peisen. For Camus er denne tilbakevendingen til det enkle også en handling av frihet. Når vi slutter å kreve at livet forklarer alt, begynner vi å oppdage skjønnheten som alltid har vært foran oss. I hverdagen kan dette bety små ritualer, drikke en sterk kaffe en mørk morgen i Trondheim, observere nordlyset i Tromsø, eller bare gå gjennom sentrum av Oslo opplyst av julelys. Hvert øyeblikk levd med oppmerksomhet og mot blir en seier mot tomheten. Camus minner oss om at vi foran det absurde har tre valg: selvmord, flukt til illusjoner, som falske løfter om absolutt mening, eller full aksept. Det er i denne tredje veien gleden finnes. Livet trenger ikke et endelig svar for å leves intenst. Det absurde er ikke en fiende som skal beseires, men en konstant følgesvenn som utfordrer oss til å finne nye måter å se verden på. Og i dette perspektivet blir den norske vinteren ikke bare en hard årstid, men en filosofisk invitasjon, å leve intenst selv når universet virker likegyldig. Å møte det absurde, som Camus foreslår, er ikke bare en fjern filosofisk øvelse. I Norge viser det seg på en svært praktisk måte, og former hvordan folk møter sosiale og personlige utfordringer. Ensomhet er for eksempel et spesielt aktuelt tema, spesielt under de lange skandinaviske vintrene. For mange kan langvarig mørke og ekstreme temperaturer forsterke følelser av isolasjon. Å erkjenne det absurde og forstå at livet ikke gir definitive svar eller garantier, gjør at nordmenn kan akseptere ensomhet uten å synke inn i fortvilelse. I stedet finner de glede i små opplevelser, en stille spasertur i sneen, lysene i en rolig by eller gleden av en ærlig samtale med nære venner. Når det gjelder arbeid, gir absurdfilosofien også en sunn tilnærming til å håndtere press og forventninger. Det norske samfunnet verdsetter balanse mellom arbeid og privatliv, men likevel finnes krav til produktivitet og prestasjon. Å akseptere at det ikke alltid vil være dyp mening i alle daglige oppgaver, at noen utfordringer er vilkårlige eller repetitive, hjelper individer med å fokusere på det som virkelig betyr noe: meningsfulle relasjoner, personlige prosjekter og øyeblikk med umiddelbar tilfredsstillelse.
Det absurde frigjør sinnet fra illusjonen om full kontroll, og gjør det mulig å fokusere på opplevelsen i seg selv, i stedet for å fortvile over absolutte resultater. Videre er søken etter mening et konstant tema i Norge, et land med høy utdanning, sikkerhet og sosial velferd, men hvor mange likevel står overfor eksistensielle spørsmål. Camus' filosofi antyder at mening ikke er noe man finner utenfor seg selv, men noe man bygger internt, i selve handlingen å leve. For nordmenn innebærer dette aktiv deltakelse i hobbyer, kunst, friluftsaktiviteter og samfunnsengasjement. Hver handling, uansett hvor enkel, blir en bekreftelse på livet mot det absurde. Det er praksisen med bevisst frihet, å skape personlig verdi og hensikt, selv midt i universell usikkerhet. I hverdagen har denne tilnærmingen konkrete effekter på mental helse og resiliens. De som internaliserer ideen om det absurde håndterer frustrasjoner, tap og uventede endringer bedre. Å erkjenne at visse utfordringer ikke har absolutt forklaring eller løsning, reduserer indre press og øker toleransen for livets ufullkommenheter. Det er en form for praktisk mot, å møte hver dag med forståelsen av at livet i sin kjerne er meningsløst, men at det likevel er mulig å hente ut skjønnhet, glede og mening fra hvert øyeblikk. Vi har nå nådd punktet der all denne refleksjonen om Camus og det absurde blir praktisk og håndgripelig i hverdagen. Å leve midt i usikkerhet, erkjenne at livet ikke gir ferdige svar, og akseptere at ikke alt har absolutt mening, kan paradoksalt nok være frigjørende. For nordmenn oversettes dette til små daglige valg, en pause for å beundre landskapet, et øyeblikk med genuin kontakt med venner eller familie, eller bare gleden av å føle den kalde vinden mot ansiktet på fjelltur. Hver handling, selv tilsynelatende trivielle, er en bekreftelse på livet mot det absurde. Denne erkjennelsen forvandler utfordringer til muligheter for selvoppdagelse og resiliens. Ensomhet blir ikke bare en byrde, men et rom for refleksjon og personlig vekst. Arbeidspress mister sin absolutte tyngde, og man kan prioritere opplevelser som gir umiddelbar tilfredsstillelse og personlig mening. Selv de store eksistensielle spørsmålene, hvorfor eksisterer vi, blir mindre angstfylte, fordi vi forstår at mening ikke pålegges utenfra, men skapes gjennom våre valg og handlinger. Kraften i dette perspektivet ligger i friheten det gir. Ved å akseptere at livet er absurd, lærer nordmenn å omfavne hvert øyeblikk med intensitet og oppmerksomhet. De dyrker glede i enkle ting, verdsetter ekte relasjoner og utvikler en stille resiliens som hjelper dem å møte personlige og sosiale kriser uten å gå seg vill i unødvendig frustrasjon. Dette er kjernen i det Camus ville kalt bevisst opprør, og ikke fornekte det absurde, men svare på det ved å skape egen verdi og nyte livet som det er, med alle dets ufullkommenheter. Og det er nettopp dette budskapet du kan ta med inn i ditt eget liv. Spør deg selv, på hvilken måte kan jeg finne glede og mening, selv når svarene ikke er klare? Hvordan kan jeg forvandle øyeblikk av usikkerhet, ensomhet eller press til muligheter for kontakt, læring og verdsettelse av nåtiden? Ved å ta denne holdningen, ikke bare tilpasser du din daglige erfaring til Camus' filosofi, men du oppdager også en dypere og mer resilient måte å møte livets utfordringer på. Hvis du føler deg inspirert av denne refleksjonen, del denne videoen med noen som trenger å finne balanse midt i kaos. Lik, kommenter og fortell oss hvordan du finner mening og glede i livets små øyeblikk. Abonner på kanalen. Og ikke glem, livet er absurd, men også ekstraordinært, og hvert øyeblikk levd med bevissthet er en seier mot tomheten.